Jeg valgte design og tekstil på grunn av at jeg ville ha en veldig kreativ hverdag. Og på grunn av at jeg har lyst til å ta kjole og drakt siden fagbrevet. Og her på Årstad så kan du få ta læretiden din på skole i stedet for å gå ut i bedrift. Vi konstruerer til kunden vår og klipper ut stoffet, og så takler vi sammen og prøver det på. Og ser at det da faktisk passer, eller om det er helt feil. Hva synes dere er mest kjekt, eller hva liker dere med linjen? Å få være kreativ. Absolutt. Ja, superlag også på en måte se hele plagget etter når det er ferdig da. Ja, det blir jobbet hendene. Vi får jo designet plagget fra bunnen av, så lenge så det er kjempegøy å liksom, ja, få sette ferdig produkter.